skal prisen deles ut, og jeg må si jeg litt skuffet, for jeg hadde håpet å få en sånn snor å dra i. For det synes jeg alltid har sett så spennende ut, men det her en oblat som skal åpnes, så vi får åpne den. Og fortelle at prisen for klassisk musikk, samtidsmusikk, tildelt Håkon Austbø. Ja, det blir jo spennende og spennende, men jeg synes det var spesielt moro å gi deg denne, Håkon, fordi du har jo vært guide på Ringve Museum, da. Gratulerer! Ja, tusen takk. Jeg er nok så overrasket. Da Arne Aksberg og jeg ble enige om denne produksjonen, som min første norske plateproduksjon, så var det ikke akkurat musikk vi valgte som akkurat det folk flest vil ha. Liksom. Man kan jo håndtere forskjellige kriterier når man velger sånne programmer. Og vi valgte noe vi trodde på, både han og jeg. Og vi tror på Sashas musikk. Sasha, som jeg har kjent i alle fall i 20 år, som jeg holdt på med musikken hans. Altså Alexander Nikolajevich Skriabin. Han døde jo for 75 år siden. Men han har vært en outsider i musikkhistorien, og jeg tror han kommer til å få en renessanse nå. Og det jeg veldig glad for, at kanskje det her i lille Norge vil være et lite bidrag til akkurat det. Og kanskje det vil også bety at jeg selv er litt grann kunstnerisk på vei tilbake til Norge. Tusen takk!